Er du sikker? Ja, jeg gjør det. Shit, ok. Håret. Du sier så jævlig ut. Faen, hva gjør det? Ok, hva med den her? Det er litt kant samtidig som det blir kult på en måte. Ok, hvordan? Her? Ja. Og så hvis du litt sånn her på en måte, fri deg. Sånn? Armen. Nei, ok, bare dra til der. Dette er fint. Der? Ja, perfekt. Okay. Få se. Han kommer til å digge det. Jeg tenkte vel etter det bildet Stian la ut av henne. Faen for en dust, ass. Ja, det var jo en selfie. Hæ? Ja, hei. Jeg vil bestille en pizza. Ja, det var en stund om dette. Ja, det er godt. Seriøst? Hun har ikke lagt ut det som en selfie. Hun har ikke... Hæ? Det nekter jeg å tro på. Hun har lagt ut det bildet som en selfie. Tusen takk. Ha det. Jo, du har ikke mener det. Har hun egentlig det? Men ikke sant, det er jo det som er hele greia. Og derfor hun prøver å kamuflere det, ikke sant? Fordi, altså tenk da, ok, du legger deg til å sove, alt er helt fint. Og så våkner du neste morgen, og så trender liksom hashtaggen Marianne med menneskelig agurk i munnen. Så på en måte skjønner jeg at hun la ut det bildet, men likevel det er sånn, hallo, 130 likes for et teit bilde. Så fin. Savner du henne? Mamma? Ja, veldig. Men det går fint, liksom. Det er tunge dager innimellom. Men det er verst for pappa. Han gleder seg for veldig at vi skal ut av dette huset. Hei. Skal du sende det bildet? Nei, jeg tror ikke det, ass. Hallo. Du, bare seriøst, tenk så sykt mange followers du kan få da, hvis du gjør det. Altså, nå tar jeg meg å renne sitt bilde helt av. Det er liksom... flere hundre. Du vet, det er faktisk det samme som det Kristin fikk etter at Justin Bieber retweetet hennes retweet av hans tweet etter Oslo-konserten. Altså, det er jo sykt. Og du får i hvert fall helt sykt mange followers hvis du legger ut dette. Hvorfor har du ikke slettet det? Du burde jo legge det ut, helt ærlig. Du hadde jo fått helt sykt mange followers av det. Jeg tror ikke jeg vil det. Kanskje kan jeg gjøre det for deg? Hvis du ikke vil gjøre det selv, så slipper du hele det Marianne-greiene. Og så kan du bare tagge deg selv i min tweet. Og så er det jeg som er skylden. Men da tagger jeg meg selv innom din, ikke sant? Ja. Ok, gi mobilen din da. Er du sikker? Ja. Men da må du legge ditt også. Ja. Ok. Legg ut ditt da. Sara? Jeg har funnet noe. Det er mamma sine gamle ting. Herregud, så sykt kult. Er det noen så gamle kjærlighetsbrev? Hva er det? Et polaroidkamera. Å, se. Mammaen din. Er det samme bilde som henger på kjøleskapet? Nei. Hvem er det som står bak mammaen din? Jeg vet ikke. Altså, det her er ekte Ipsomatic-bilder, liksom. Ordentlig. Er de fra den der? Ja. Hvor har du fått den fra? Det er mamma som alltid har samlet på sånne gamle ting. Altså gamle klenodier. Og så reiste pappa veldig mye med før, med jobben. Til alle mulige syke steder i Japan. Men jeg sa alle de high-tech-stedene, altså.
Kjøpte han dette henne. En lang gang. Men det her ser jo ikke så gammelt ut, da. Nei, jeg tror bare ikke det er så mye brukt, egentlig. Funker det? Jeg kan prøve. Jeg vil også være med. Vent litt, da. Hallo, kan ikke jeg... Vent! Vi kan ta det sammen. Er det ødelagt? Nei, det tar bare litt tid. Se. Det ser litt ut som sånn. Det er fint, da. Jeg henter den. Sara?
da? Linda? Ugh!